Kristian, da Skigo på plass på Beitostølen I dag også. Arrangøren og løypemannskapet har gjort en fantastisk jobb med løypene, og alt duket for at det blir en kanondag med klassisk sprint. Vi I Skigo har sett litt på snøen og forholdene litt djupere, og det omdannet snø og skarpe forhold, 1,5 plussgrad og 85% luftfuktighet. På festet så har vi kommet fram til HF Fiolett Klister, dekket med HF Rød. På gli så legger vi alltid som vanlig LF Grafitt I bunn. Oppå det så har vi en 50-50-blanding med gul fiolett. Og så har vi nyheten CM10 som har vært en kanonsuksess for oss I helga her. Den strykte bare på I fartsretningen, la den stå tørk, korkes inn, god tur!